Da starter vi på notat 8. Det er kapittel 11 i boka. Det handler om regresjonsanalyse. Og regresjonsanalyse, det er basically teorimetode for å analysere og utnytte samvariasjon mellom variable. Så dette her er veldig viktig og veldig sentralt. For eksempel i økonomi så er det jo utrolig mange variable som henger sammen. Så bare et eksempel, det kan være at X er boareal og antall kvadratmeter for en leilighet, mens Y er lik salgspris for samme leilighet. Så er jo dette på en måte stokastiske variabler. Men hvis du observerer salg av leiligheter, så vet vi at det er en sterk positiv korrelasjon mellom disse her to. Så det er en sterk samvariasjon. Og kort sagt så kan vi da, hvis vi observerer mange verdier på X og Y, så har vi en stor leilighet her som får en høy pris, og en liten leilighet her som får en relativt lav pris. Og så observerer du med noe tilfeldighet et mønster som ser et eller annet sånn her ut. Så det er en sterk trend at større leiligheter har høyere pris, men så er det også andre forhold som gjør at prisen går litt høyere eller lavere for en enkelt leilighet. Men i store og det hele så er kvadratmeterstørrelsen en veldig sterk driver for prisen. Så kan vi se. Så vi kan, det vi vil gjøre her sånn, det er å estimere det vi kaller for en modell som sier at Y er lik, ja, basically A pluss BX. Da sier vi at, ok, prisen er en lineær funksjon av kvadratmeterstørrelsen. Og så bruker vi dataene her sånn, kort sagt, til å finne en beste estimerte modell ut fra det vi ser her sånn. Så vi finner det vi kaller for en regresjonslinje som ser et eller annet sånt ut. Akkurat dette har dere sikkert sett noen små eksempler på i noen andre kurs. Det vi skal gjøre i MATT 210, statistikk 2, det er å gå litt dypere inn og så, ja, se litt på statistikken bak dette her og bli litt, ja, komme til litt dypere konklusjoner enn vi har gjort tidligere. Så det er klart, et hovedformål med å estimere den type modeller, det er jo rett og slett å kunne gi det vi kaller for prediksjoner. Et annet ord for det som ikke er norsk, det er forecast. Forecast, altså, ja. Forsøke å forutsi prisen og på en leilighet som enda ikke er solgt, ut fra at vi har sett hva markedet har gjort for en mengde andre leiligheter. Så det er klart at når det nå kommer en ny leilighet her på 110 kvadratmeter, hvis vi bare skal gjette ut fra det historien har vist, og bare ved at vi vet kvadratmeterprisen, så vil vi da prøve å gjette på dette her. Det kaller vi gjerne for, hvis vi kaller inngangsprisen, eller inngangsstørrelsen her for 110, for x-stjerne, så kaller vi gjerne prediksjonen ut her for y-stjerne. Og det er det vi får ved å sette inn i den lineære estimerte modellen. Så det er en enkel forecast eller prediksjon. Så
Så vet vi selvfølgelig at for en leilighet så vil det være ikke bare kvadratmeterstørrelsen, men det vil være en god del andre faktorer som også bidrar til å justere prisen opp eller ned fra den grunnleggende prediksjonen. Sånn. Så hvis det en høy standard, så vil du sannsynligvis dra opp. Er det slitent, så drar det ned, og så videre. Så hvis vi bare bruker arealet her som utgangspunkt for prediksjon, så må vi regne med ganske stor usikkerhet i prediksjonen vi har her. Så en av de viktige tingene vi skal se på i, vi kommer vel dit allerede i dag, tror jeg, det er, ja. Veldig viktig. Vi kan gi et forecast som sier, ok, denne kommer til å gå for forventet sett 1,9 millioner, men hvis jeg skal være 95% sikker, så er jeg nødt til å sette et intervall fra et land til et land. Og det spørsmålet er hvor stort det intervallet skal være. Og da er vi litt mer avansert i regresjonen allerede. Så jeg tror vi kommer dit i dag, og i hvert fall kommer vi dit på onsdag. Så vi skal touche bort i det helt mot slutten. Litt mer avanserte regresjonsmodeller. De vil klare oss å ikke bare ha en x-variabel, men vi kan faktisk putte inn en slags funksjon av mange ulike faktorer her, sånn. Så det tar vi mot slutten, men vi skal fokusere nå på den type modeller med en variabel og en lineær funksjon i utgangspunktet. Ja, så her er det fra et datamateriale som jeg har i Excel. Vi skal se litt på det datasettet også. Kan man lage et sånt spredningsplott. Og du ser den tydelige lineære sammenhengen her, men du ser også noe tilfeldigheter i dette her. Så det en lineær sammenheng, og så er det et, i tillegg for hver leilighet, et eller annet random som vi ikke har kontroll på. Så vi ser litt mer på den, det vi kaller for lineære modellen. Nå skrev jeg bare y lik a pluss bx her sånn. Men den statistiske modellen, kan vi si, den, ja, den er formulert med parametre alfa og beta, som er konstantledd og stigningstall i den lineære funksjonen. Og så er det i tillegg en stokastisk variabel som heter e. Så her sier vi alfa pluss beta x pluss e. Og en her, det står da for error. Det er altså det som er på en måte avvike eller feilen i modellen ut fra den rene lineære funksjonen der. Så dette her som vi skriver opp sånn her, det er den teoretiske modellen på en måte. Og den sier noe om strukturen på en måte i sammenhengen mellom variablene, så den sier at det er grunnleggende lineært, og så har du et avvik i hver leilighet på en måte, pluss minus et eller annet som er ukontrollerbart. Vi bare merke oss sånn prinsipielt, så er da alfa beta, det er ukjente parametre. Men det vi kan gjøre er også estimere disse her to ved hjelp av et datasett. Og når vi har gjort det, så får vi en konkret linje her sånn. Så estimerer disse teoretiske parametrene ved hjelp av data.
og får regresjonslinje. Så den skriver vi gjerne sånn, y lik a pluss bx. Ja. Så det er det vi har på bildet her sånn. Så jeg skal se litt på exakt hvordan vi gjør den estimeringen, men du kan tenke på det bare intuitivt som den regresjonslinjen er den rette linjen som på en måte passer best med de dataene vi har. Så hvis du tegner det på frihånd for et sånt datasett, så vil det alltid komme ganske nær det som faktisk er det korrekte, fordi av en eller annen grunn så har øyet gjort en ganske god teft for hva som er en god linjær modell, eller en god linjær estimert linje. Og så er det noen ord her, disse estimatene A og B, de kalles ofte for koeffisienter. Regresjonskoeffisienter, eller ja, jeg pleier ikke å kalle det det, jeg pleier vel bare å kalle det parametre, eller konkret konstantledd og stigningstall. Så her er det fra Excel da, og tegnet inn en regresjonslinje i det pris mot areal eksempelet. Ja, så vi skal se litt på det eksempelet videre, men du kan finne ut med Excel da, at det konkrete estimerte linjen her sånn, den blir faktisk i lik 261,2 pluss 18,23 ganger x. Og det betyr at vi for eksempel får en 100 kvadratmeters leilighet da, hvis vi bare vet at den er på 100 kvadratmeter, og skal forsøke å gi en prediksjon ut fra de historiske data, så setter vi en x stjerne, eller x lik 100 i den linja, og da får du ut en spesifikk pris, akkurat som jeg har kalt y stjerne der, som sier at y er 2,84, så det er cirka, eller 2084. Dette er altså i 1000 kroner. Så det blir cirka 2,1 millioner. Så spørsmålet her, hvor store feilmarginer vil det være i et sånt estimat? Ja, det vet vi ikke riktig ennå, men vi kan jo bare se på dataene her sånn forsiktig, så ser du at hvor mye er. Hvis du går fra linja her, altså til den typiske avvik, det er litt vanskelig å se her, men det er 500 da, 1000 mellom disse strekene her sånn. Så i hvert fall pluss minus 200.000 ser ut som et veldig vanlig avvik her da. Men du kan si at kanskje det meste her ligger innenfor pluss minus 200.000 eller noe sånt. Så vi kan komme tilbake til det, hva som blir for eksempel en 95% feilmargin. Det kan vi faktisk si ganske eksakt når vi har tallene fra regresjonsanalysene. Ja. Vi kan si bare litt grann om tolkningen av disse parametrene her sånn. Jeg vet ikke om det står på. Nei.
Dette tallet 18,23 der, hva betyr det egentlig sånn, i praksis? Hva representerer det i boligmarkedet egentlig? Jo, det jo den konstantleddet som står foran x. Så generelt, hvis du tar en leilighet på 1 kvadratmeter, du har den linjen her sånn. Og så øker vi, nå skalaen ikke helt riktig her, men vi øker til x pluss 1. Hvor mye øker da prediksjonen, eller forecast, eller det modellen gir oss? Jo, den øker så mye som dette her. Hvor mye det? Det akkurat stigningstallet, det, for du har 1 der. Da må du ha stigningstallet B der, ikke sant? Så B er økningen i y-verdien statistisk da. Den forventede økningen i y når x øker med 1 enhet. Okay? Det kaller vi da for en bolig, det kaller vi for kvadratmeterpris. Det prisen egentlig for en ekstra kvadratmeter. Så her vi kan godt kalle det marginal kvadratmeterpris da. Her ser vi liksom en økning, og vi ser at større leiligheter har høyere pris jevnt over, og dette tallet B her sånn, det veldig viktig, for det viser akkurat hvor bratt den økningen er, nemlig hvor mye ekstra, statistisk sett, koster 1 ekstra kvadratmeter. Da med 10 ekstra kvadratmeter vil koste 10 B ekstra, og 20 ekstra vil koste 20 B ekstra, og så videre. Så generelt så er dette stigningstallet i den modellen, det endringen i y. Det trenger ikke være en økning, hvis det en negativ sammenheng sånn, så det en reduksjon, men vi kan heller si at det en endring i y når x øker med 1 enhet. Så hvis dere har drevet med økonomi, så kalles dette veldig ofte for marginale endringer. Du tar en x-variabel og så endrer du den litt grann. Så ser du hva som skjer med y-variabelen. Marginal endring. Ok. Ja. Så dere har sikkert sett eksempler, og hvis dere setter dere ned og tenker, så er det i økonomi og i de fleste andre fag en drøss med situasjoner hvor du har variabler som henger sammen, og hvor det kan være relevant å utnytte den sammenhengen, for eksempel til å gi prediksjoner. Så det kan være egentlig hva som helst. Her har jeg bare tatt noe sammenrasket, noe helt tilfeldig. Men hvis du har et produksjonssystem som driver med litt kompliserte og ulike komponenter,
Og så har du lyst til å planlegge lakering, tid for lakering av diverse komponenter med en robot for eksempel. Så er ikke det nødvendigvis så lett å fastslå eksakt hvor lang tid kommer roboten til å bruke på dette her. Men du kan i hvert fall si at det vil være en betydelig sammenheng mellom overflatearealet, hvis vi kaller det for O, og tiden. Og så kan du jo se på historikken til denne maskinen. Over tid så får du da drøssevis med datapunkter og finner en eller annen sånn sammenheng her sånn. Så noen komponenter må kanskje vris mer og justeres mer, og noen er enklere, men det er i hvert fall en stor sammenheng mellom arealet der og så tiden. Så da får du i hvert fall en sånn linje som kan hjelpe deg til å gi forecast på la oss si lakeringstiden totalt for 20 eller 100 forskjellige komponenter. I skogbruk for eksempel så kan det være interessant å si at du bare vil ta ned trær som har trevolum, altså brukbart volum til tømmer eller planker eller hva du nå skal bruke det til. Du vil bare ha trær som har mer enn 3 kubikkmeter med brukbart tømmer for eksempel. Men det er vanskelig å kanskje se på et tre bare og så vurdere om det har mer enn 3 kubikkmeter tømmer eller ikke. Så da kan man jo se på, bruke data og bruke litt avanserte metoder. Man har jo, la oss si at man hogger en type gran. Ser gjerne litt sånn ut. Og så kan du måle, la oss si at du tar diameteren her sånn, som er mulig lett å måle fra bakkenivå. Omkrets eller diameter, det blir det samme egentlig. Du kaller dette for D. Og så lar vi V være volumet som du får ut til slutt av hele treet. Og så kan du jo gjennom noen års produksjon, eller gjennom et forskningsprosjekt eller whatever, så kan du jo ta ned en del trær, måle det og hva som eventuelt kommer ut av det treet. Og da får du da selvfølgelig en positiv korrelasjon igjen her sånn. Og så er det igjen tilfeldige variasjoner da, men det kan se et eller annet sånt ut. Så her har du, var det diameter jeg sa? Ja, diameter 1 meter over bakken. Den kan være mellom, ja, for relevante trær, la oss si fra 40 centimeter til 1 meter eller noe sånt. For norske trær. Vi snakker ikke om redwood eller noe sånt monsterhøst. Det kan se et eller annet sånt ut, og så får du da en regresjonslinje som forteller deg statistisk sammenheng mellom brukbart volum og diameter, og så kanskje 3 kubikkmeter er her. Og jeg er mest interessert i bare trær som gir meg mer enn dette volumet. Men jeg klarer ikke å måle det volumet før jeg har hogget ned tre, så jeg har lyst til å bare måle det jeg kan måle før jeg hogger tre, nemlig D-en. Og så vil jeg ta avgjørelsen på bakgrunnen av det. Så det betyr at jeg kan i hvert fall, ok, statistisk sett så kan jeg sette et minimum diameter her sånn. Og hvis jeg vil ha en liten sikkerhetsmargin, så kanskje jeg kan justere opp litt grann her. Og det blir da en eller annen form for beregning, hvor høyt over skal jeg gå her sånn. Så jeg kan sette en minimum diameter her. Jeg feller bare trær som har høyere diameter enn det. Og da er jeg ganske sikker på at volumet i disse trærne over der sånn, er mer enn 3 kubikkmeter. Og her går det selvfølgelig an å bli litt mer avansert. Hvis du bruker det vi kaller for flervariabel regresjon, så kan du ta denne diameteren, og så kan du sikkert gjøre en ganske god måling på høyden her sånn. Og ut fra de to variablene, så bør du kunne komme enda nærmere, eller få mer presise estimater på volumet her.
det litt for sent etter at treet hogd, og så fastslå at her ble det bare 1,9 kubikkmeter, så det treet skulle egentlig fått stått 7 år til og vokst på seg. Det ikke så lett å montere det opp igjen liksom, og få det til å gro på seg noe sånt. Så det kan være en viktig bruk av regresjonsmodeller ved at vi kan anslå verdien på en produksjonsvariabel, kan du si, V, med noen inputvariabler som vi kan måle uten å gjennomføre produksjonen. Ja, en veldig vanlig bruk av regresjon, det noe som dere ser i nyhetene nesten daglig, han har sagt. Og det går jo på værmelding og naturforecast og sånt. Flomvarsel for eksempel, så har man litt avanserte modeller som sier noe om for eksempel vannivå i en elv basert på nedbør siste 48 timer og så videre. Så her det veldig forenklet hvis vi bare ser på mengde regn siste 48 timer. Så er det selvfølgelig en sterk faktor som bestemmer vannmengden, men det er også en mengde, eller veldig mange andre faktorer, så det her vel ganske komplisert å forutsi vannmengden i en elv, for eksempel snø, temperatur, mettning i jorda fra før, og så videre. Men det er typisk noe hvor man bruker regresjonsmodellerne. Hvis vi i transportsektoren, så vil vi kanskje si at vi har i en liten by, eller en stor by for den del, så har du et lager eller et depot her sånn, og så skal du levere varer til disse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kunder. Kanskje du skal hente noe, levere noe, men kjøretiden på ruta er jo veldig viktig for planleggingen av den bilen og den sjåførens dag. Og det er viktig å kunne anslå Y, som er kjøretiden. Og dette er selvfølgelig en stokastisk, eller må modelleres som en stokastisk variabel, fordi det er tilfeldigheter ute og går her. Så i forkant så vet vi ikke nøyaktig hvor lang tid det kommer til å ta, men vi har lyst til å planlegge det best mulig. Og da kan vi for eksempel se på enklest mulig antall stopp, som er X. Så vil selvfølgelig det være en eller annen form for proporsjonalitet der sånn. Og så vil du i praksis selvfølgelig ha lyst til å vite en god del andre ting også. Hvor langt er det for eksempel totalt, og hvor mye trafikk er det, og så videre. Men i prinsippet så blir det en eller annen form for regresjonsmodell som må til. Ja. Så her er det egentlig endeløse muligheter, og jeg kan egentlig si at en god del av vitenskap og økonomi kanskje spesielt er rett og slett skal vi si samspill. Mellom variable. Og da snakker vi om ting som stort sett kan beskrives som stokastiske variable. Så det er en helt fundamental bit av økonomi, for eksempel. Både på mikronivå og på makronivå, så har du dette her med forskjellige variabler som påvirker hverandre. Og så er det kompliserte forhold, sånn at vi er nødt til å beskrive det som noe tilfeldig også. Så det er egentlig helt endeløse muligheter for anvendelse av regresjonsmodeller.
Skal vi se. Vi tar litt til, og så tar vi oss en pause. Ja, dette her har jeg vel egentlig sagt litt om, men vi må bare... Det er greit også å skille mellom det som er den teoretiske modellen og det som er den konkrete, estimerte sammenhengen. Så den teoretiske modellen, det er den som jeg skrev opp først her, med alfa, beta og dette E-leddet. Så den ligger der på en måte uavhengig av data på en måte. Vi tenker oss boligmarkedet i Molde, da. Det forandrer seg over tid. Det har man jo sett skrekkelige eksempler på, men la oss si denne høsten, så er det i hvert fall et marked hvor du kan si at det finnes en lineær sammenheng her sånn. Så det er den teoretiske forutsetningen. Og så er det spørsmålet om å komme så nær dette som mulig for en konkret modell. Da må vi jo ha data. Men vi tenker at den modellen der, den eksisterer på en måte helt uavhengig av data. Så dataene trenger vi når vi skal lage noen estimater her sånn. Så for å få estimert best mulig modellen her, så trenger vi selvfølgelig flest mulig observasjoner. Så vi har x og y her, og observerer da sammenhørende x, y og y, y. Så det er da typisk arealet og salgsprisen for en eller annen leilighet. Og så har vi det i en eller annen datafil. Og her, ja, nå tegner jeg opp koordinatsystemet her. Så disse dataene, det vil vi alltid tenke på som punkter her sånn. Så her tegner jeg nå for leilighet nummer 3 i mitt datasett. X3 var arealet, og salgssummen var her, Y3. Og det generelle punktet her, det heter da XI og YI. Og så sier jeg foreløpig at vi finner estimater for alfa og beta. Og nå, det var det jeg kalte for A og B før, men i teorien her så kaller vi dem, bare for å følge boka, vi kaller dem for alfa-hatt og beta-hatt. Så det er den tradisjonen i statistikk, at hvis vi har en parameter alfa, så kaller vi estimatet fra data, bare samme bokstaven, men med en hatt på. Det er ikke helt konsekvent gjennomført, men vi har sett det for eksempel i P og P-hatt, hvor dette er en andel i en populasjon. Så et brudd på den notasjonen, det er jo for eksempel et gjennomsnitt i en populasjon, det estimeres ikke med my-hatt vanligvis, men med x-strek. Men da skulle vi vært konsekvent her, så burde vi kalt den for my-hatt egentlig. Så det var, ja, litt digresjon. Vi kan se litt på den estimeringen her. Det er mulig at dere har også vært borte i det. Det er noe som heter minste kvadraters metode. Jeg vet ikke om jeg har skrevet det oppå her, men... Det
Det på en måte den metoden som vi bruker til å finne disse estimatene alfa-hatt og beta-hatt. Så det står i grunn godt oppsummert på den foilen. Vi skal finne en linje som passer best til dataene. Og hva betyr det? Jo, det betyr ta en gitt linje. Så må vi bare se på en gitt linje med et eller annet konstantledd, et eller annet stigningstall. Og så måler vi hvor godt passer den til data. Jo, det er en naturlig, kanskje ikke helt opplagt metode, men vi gjør det som følger. Vi tar x her, y her, og så tar vi, la oss holde det litt enkelt, ikke alt for mange datapunkter. Så her sitter det en xi, her sitter en tilhørende y-verdien. Og så tar jeg en eller annen linje, bare hvilken som helst linje nå. Så la meg ta noe som tydeligvis passer dårlig med data. Den for eksempel. Vi ser det med det blotte øyet at den fanger liksom ikke inn riktig stigningstallet her sånn, og passer ikke så veldig godt til data, men vi vil gjøre dette her matematisk, så hvordan måler vi hvor godt eller dårlig den linja passer? Jo, vi tar for hver xi, så ser vi på hva var den tilhørende yi-verdien, og hva er det denne linja her foreslår for den tilhørende y, eller xi-verdien. Så her får vi noe som vi kaller for yi-hat. Det er det vi får når jeg setter inn x i linja her sånn. Og så måler vi, ok, det er det som linja prøver å si at datapunktet x i skulle gi. Så måler vi avviket her sånn. Vi kaller det for ei. Det er også på en måte prediksjonen som jeg får med denne foreslåtte modellen yi hat, også i forhold til hva jeg faktisk observerte, som var yi. Så det tilsier hvor mye modellen, eller hvor mye den linja der bommer i forhold til det spesifikke datapunktet. Det er ei. Og så ser vi selvfølgelig at se, det var litt klønete tegnet her sånn, men vi kan tegne EI for alle disse punktene her sånn. Det er bare disse avvikene her mellom observerte Y-verdier og linjas foreslåtte verdier. Så her sitter det E1, E2 og så videre. Så det vi vil i utgangspunktet er at flest mulig av disse her skal være så små som mulig. Du klarer ikke å finne en linje som gjør alle små samtidig, for da måtte du gått innom alle punktene, så du må liksom gjøre en slags trade-off, fordi vi skal ha en rett linje. Men hvis jeg tar og summerer kvadratet av alle EI-ene, så ser du at du får et mål som er, dette blir mindre jo flere av disse her som er små tall. Så her teller vi avvik opp og avvik ned på samme måte, fordi vi tar en annen potens. Og jo lengre vekk fra null en sånn avvik er, jo mer bidrag får du her sånn. Så vi tar rett og slett og minimerer dette her ved å velge A og B. Så vi velger en konstantledd og et stigningstall som gir meg minimal verdi på disse to, eller på denne summen her sånn.
Og da ser vi umiddelbart for dette datasettet her sånn, så vil en linje som ligger mer sånn her være mye bedre. Da får jeg, hvis jeg tillater meg å bruke en annen farge her nå, da får jeg avvik der, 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 ja, der, der, der og der. Så du ser at de stort sett er de mindre enn disse som vi hadde fra den opprinnelige linjemarken. Så et eller annet i nærheten av denne her sånn. Den i rosa. Så vil vi finne den optimale linjen. Ja. Så generelt, jo bedre tilpasset en linje er, jo mindre verdi får du på den kvadratsummen som heter SSE der. Så dette tallet her, SSE, det kommer vi til å se en del til i regresjon. Det er ganske viktig. Så det er lik den minimale verdien av summen av kvadraten her. Sånn. Skal vi si at vi kommer aldri til å sitte og summere sånt noe for hånd, selvfølgelig, eller å regne på dette for hånd. Dette er noe som passer veldig godt for Excel å gjøre internt, men det er fint at vi vet hva, litt hva som foregår inne i maskinen. Ja. Så bare for å understreke det, disse alfa beta, det er de to verdiene på stigningstall og konstant som minimerer summen her sånn. Så vi spiller på alle mulige linjer sånn, og så finner vi en som er optimal. Da har vi også bestemt alfa hat og beta. Så før vi tar pause, bare ta den her. Jeg tror... Ja, vi skal aldri bruke disse formlene her, men det kan være greit å vite om det bare. Så lenge du har en enkel regresjonsmodell, sånn som dette er sånn, så finnes det noen formler for alfa-hatt og beta-hatt. Og de ser ut som dette her. Så du ser at den involverer korrelasjonen her, skal vi se. Rxy er korrelasjon mellom x og y. Så den bør egentlig ha noe å si i dette bildet. Og så er det forholdet mellom standardavviket til y og standardavviket til x. Så det er formel for beta-hat. Og alfa-hat. Alfa-hat er jo egentlig det konstantledde i linjen, så det er det skjæringspunktet her sånn. Og det kan bestemmes når du kjenner gjennomsnittlig y-verdi, gjennomsnittlig x-verdi og beta-hat ved den andre formelen. Ja. Så vi skal starte neste etter pause. Vi tar oss 15 minutter her, tenker jeg. Så vi ser litt hvordan dette her foregår i Excel. Og kjenne igjen noen av disse tallene som kommer ut her. La ta 14 minutter da, så starter vi når den er kort over. Kniper vi inn ett minutt, så tar vi helg ett minutt til. Statistisk sett i hvert fall.